Besøket til den britiske statsministeren Margaret Thatcher gjorde politimesteren nærmest verdensberømt. Flere hundre demonstranter klarte å trenge seg inn på det avsperrede festningsområdet rundt Akershus slott, og festmiddagen for Thatcher måtte utsettes. Politimesteren i Oslo har gjort det klart at politiet hadde feilbedømt situasjonen og ikke disponert tilstrekkelige mannskaper foran slottet. Ja, vi hadde vel litt uflaks. Kom vel litt mye folk inn her som ikke skulle komme inn, som beveget seg fra sentrum og her i 6:30. Men nå er det jo hele bra, så nå går arrangementet og forhåpentlig prikkfritt. Politimesteren har sverget på at tabben fra Akershus aldri skal gjenta seg. Politiet har derfor ikke tatt med silkehandsker på en del av dem som har demonstrert mot NATO i Oslo de siste dagene. Men Willy Haugli avviser at også uskyldige, fredelige demonstranter har blitt rammet av politiets tøffe linje. Ja, det har vært kalt for yrkesdemonstranter av enkelte, og det er jo de samme personer vi ser går igjen fra demonstrasjon til demonstrasjon over år. Har politiet noe skyld i at demonstrasjonene, eller at det blir harde sammenstøt ved å gå hardt fram? Skulle nesten se slik ut. Det ser jo nesten ut som det er politiet som har skyld i demonstrasjonene hvis man tar for seg aviser og oppslag og lignende. Men det er klart at vi må jo møte slik opptrinn med det ansvar vi har for ro og orden, og kan ikke tillate ansamlinger av den art som utvikler seg til voldsomheter. Men dere anholdte jo demonstranter, personer som bar på for eksempel finlandshetter før de overhodet hadde gjort noe galt. Er ikke det å på en måte bryte visse demokratiske spilleregler? Mange av disse hadde jo finlandshetter på seg. Ja, men det er jo ikke ulovlig. Vel, det er jo ikke akkurat det vanlige antrekket en ettermiddagsstund i Oslo en mai kveld. Og når vi visste hvor de kom fra, hvilket mål de hadde, at de grupperingene og de samme personene som vi kjente igjen fra to dager før, de kom ut av sine to kjente tilholdssteder med det mål for øye å gå til den ambassaden som de hadde varslet at de ville demonstrere ved. Aksjonen på Stortorvets gjestgiveri, der politiet gikk inn med et stort antall politifolk og hentet ut en demonstrant, har fått sterk kritikk fra flere hold. I dagens ukesluttsending i radio betegnet professor Anders Bratholm aksjonen som en feilvurdering som bare forverrer forholdet mellom enkelte ungdomsgrupper og politiet. Og diskusjonen fortsatte også etter at opptaket var slutt. Jeg skal jo ikke ta noe for gitt, selvfølgelig, og det er meget mulig at jeg kan overbevise opinionen om at det var bra og forstandig gjort. Det er ikke sverst å få overbevist deg først og fremst. Det sier du at du er villig til å la deg overbevise. Ja, det er helt greit. Ja, du kan komme og sitte, men da må du orske et par-tre timer nede på politikammeret hos meg. Politi utstyrt med køller og skjold har blitt et stadig vanligere syn i hovedstaden. Willy Haugli har alltid kjempet for at politiet skal være ubevepnet, og har de siste dagers begivenheter endret hans syn på dette spørsmålet? Nei, og det vil jeg tro at det aldri kommer til å bli forandret. Kolleger i andre hovedstater har liksom misunnt meg den situasjonen som foreligger hos oss ved at vi ikke har et bevæpnet politi. Og den vil jeg kjempe hardt for skal fortsette. Hvorfor bør ikke politiet være bevæpnet? Jeg tror at våpen på den ene siden kan bli våpen på den andre siden i større grad, mens det jo en bevæpning ofte kommer av at det er våpen på den andre siden. Politimester Willy Haugli er en omstridt mann, men han får også støtte, ikke minst fra vanlige politifolk. De siste dagene har han stått på som en vill mann, blir det spøkefullt sagt. Det er ikke mange timene han har tilbrakt i senga. Hva synes du om å bli kalt for jernvillig? Ja, spørsmålet har mange stilt før, og synes det er like tåpelig hver gang. Så det er en journalist som har funnet ut det en gang, og hva han bygger det på, det har han visst også selv vanskelig for å forstå. Så du tror ikke at du oppfattes for å være såpass tøff at tilnavnet er fortjent? Nei, men selvfølgelig får du et sånt tilnavn, så kan du selvfølgelig ikke skuffe navnsetteren, så av og til må du jo muligens prøve å leve opp til det, jeg vet ikke. Hva er den andre siden, den andre virkeligheten ved Willy Haugli, som ikke har med jobben å gjøre? Ja, det er vel da den snille, gode ektefelle og husfar og bestefar. Så du tar ikke med deg tøffheten hjem? Det er i hvert fall ikke noe tøffel helt hjemme heller, men vi har det godt, og jeg trives med tilværelsen.